sommer så feirer jeg 2 år på YouTube. Det vil si jeg har haft YouTube-kanalen siden 2012, men 28. desember i 2017, da var det første videoen jeg la ut i forbindelse med at jeg begynte å legge ut videoer jevnlig på YouTube. Så da tenkte jeg skulle ha en liten sånn rewind. Det er jo så populært nå. YouTube gjør det jo dem også. Med varierende hell. Og det her kommer da til å bli siste videoen jeg legger ut på YouTube. Jeg prøver meg på nytt og flott plattform. Nå så tenker jeg å gå over på Twitch. De har jo mulighet for å legge ut videoer. Og samtidig så er det en mye dyrkere plattform med tanke på streaming, og det er noe av det jeg har trodes best med YouTube. Det er streaminga. Det er alt for knotet og tungvint til å starte streaming og den biten der. Det er mye enklere med Twitch. En av årsakene til at jeg går på Twitch, det er måten YouTube har håndtert den der Koppa-saken. De viser jo at de ønsker ikke å gjøre det enkelt for oss som ønsker å legge ut innhold på plattformen deres. En annen ting er jo at communityet på Twitch er litt likere enn det her på YouTube. Det er alt for mye negativitet på YouTube. Det har jeg erfart med tanke på tommel ned, og det er ingen av dem som gir tommel ned som gir noe forklaring på hvorfor de gir tommel ned. Det er bare en tommel ned, og så er jeg ferdig med det. Jeg får ikke noen respons på hva det er som er dårlig med det jeg har laget. Så derfor så ønsker jeg da å legge et nytt community på Twitch. Jeg håper jo da så mange som mulig ønsker å følge meg videre over på Twitch. Og det er jo kanalen min der på Twitch, den er Per Einar L. Jeg prøver å skrive det her i en stand, tenker jeg. Kanalen her kommer til å bestå som han gjør nå. Jeg kommer ikke til å legge ut noe nytt innhold her på YouTube. Men det som legger, det vil fortsette å legge. Så hopper vi over på Ryvann, så koser dere med det. Ser dere litt hva jeg har gjort opp igjennom tida. Det hele startet 28. desember i 2017. Den 16. februar 2018 hadde jeg min første vlogg. Den 8. april bestemte jeg meg for å skifte fra engelsk til norsk. Og jeg prøvde meg på både tutorial og reviews. Review er noe jeg har fått skikkelig respons på. Videre har jeg prøvd meg på workshop. Med blandet resultat. Men det jeg satt skikkelig pris på, det var livestreamen. Da fikk jeg virkelig respons fra dere som så på og deltok på livestreamen. Det er noe jeg har satt virkelig pris på. Tusen takk for 2 flotte år. Jeg håper vi snakkes på Twitch.